Er du over 60 år og eier din egen bolig? Da er det gode muligheter for at du kan få bedre økonomi som pensjonist ved hjelp av seniorlånet litt ekstra, som frigjør deler av formuen du har spart opp ved å nedbetale boliglånet. Samtidig får du en garanti for at du kan bo i din egen bolig så lenge du ønsker, vil eller kan. Er dette for godt til å være sant? Slettes ikke. Siden Litt Ekstra ble lansert i 2005, har norske seniorer fått utbetalt mer enn 4 milliarder kroner, som er brukt til gaver, forskudd på arv, oppussing eller rehabilitering av boligen, nedbetaling av restgjeld, private helsetjenester eller rett og slett litt ekstra å rutte med i hverdagen. Dette har vært mulig fordi sparing i egen bolig har vært den mest lønnsomme spareformen. Som du kan se av grafikken som viser boligprisutviklingen, har boligverdien i Norge blitt syvdoblet de siste 30 årene. Å si at boligen har vært den største og beste sparebøssen er ingen overdrivelse. Da Litt Ekstra ble lansert i 2005, ga Dine Penger denne nyheten terningkast 6, og i dag blir seniorlånet Litt Ekstra anbefalt både av Finanstilsynet, Seniorsaken og mange økonomieksperter. På nettsiden vår kan du lese mer om oss, se flere filmer og regne ut hvor mye du eller dere kan få med Litt Ekstra.